Hei, Sand. Hei. Hva kan jeg by på? Cola med isbede, takk. Ja, det skal vi. Og hva ønsker han for noe? Nei, det vet ikke jeg vel. Unnskyld, hva kan jeg by på? Jeg leder med å vente til skolen. Det skal vi. Åh, det var litt tøft å se det egentlig. Det var veldig spesielt å på en måte være i hans posisjon da, og se det fra hans øyne. Hvordan det er å liksom... Jeg ble litt rørt. Åh, jeg ble helt oppgitt på vegne av folk som bare er... Er det mulig å være så lite omtenksom da? Jeg tror han opplever at det er slitsomt. Ubehagelig. Det er jo, man vil jo bare leve helt normalt, som alle andre. Jeg tenker jo at Alexander opplever dette så sykt ofte, at han muligens kanskje har blitt litt vant til det. Det er sikkert litt vanskelig for han å si fra også, om at hei, hva er det du gjør? Og liksom... Det er veldig mange i rullestol også som bare blir oversett når de er i butikken. Jeg tenker det også er mangel på kunnskap da. Man er kanskje redd for å si feil eller gjøre feil, og at man da naturlig kanskje tenker det som er mest normalt eller trygt. Jeg har jo en sykdom som er som består av at jeg må ha en insulinpumpe som jeg har på magen min hele tiden, fordi jeg har diabetes, og det er ja, kanskje ikke helt sammenlignbart, men det er jo litt det at man får litt fokus på den noen ganger, og jeg er ofte sånn at jeg vil skjule den, for jeg synes at den gjør meg til å få meg til å se annerledes ut. Jeg tror noen grunn til at vi er redde og nysgjerrig for annerledeshet er nettopp fordi vi ikke vet at det er ikke farlig. At vi har en... Det er jo i menneskeinstinktet vårt da, at vi er litt redde for det som er ukjent.